Dark Nebula Episode 1 et av de mange spillene som har vært sluppet for iPhone som tar i bruk akselerometere som styremekanisme. Spillet av den typen som ligner labyrintspillet alle har spilt i barndommen, hvor en skal leie en kule gjennom labyrinten uten å falle ned i et av hålene på vegen. Dark Nebula likevel ikke et av de spillene som ikke klarer å utnytte akselerometeret på en god måte. Et problem for mange av disse spillene at de ikke fintfølende nok, noe som fører til at en sender elementer en skal styre utenfor kanter eller ned i hål. I Dark Nebula har utviklerne klart å gjøre styresystemet slik at en klarer å gjøre fin navigering uten problem. Skulle du dette utforbrette, eller vært det truffen av pigger, det din egen feil, og du vet det. En annen grei funksjon at en til hver tid kan rekalibrere akselerometeret, slik at den alltid kan spille i en posisjon som komfortabel. Dermed kan en selv velge hva som skal være nullpunkt, hvor karakteren står i ro. Målet i Dark Nebula å navigere den vesle svevende rundingen gjennom en rekke med brett. Det hele starter enkelt, men starter å jobbe seg opp til å være en skikkelig utfordring. Brettet ble ikke bare mer kompleks å navigere gjennom, men det ble også lagt til flere hinder i brettet som du må unngå. Dark Nebula kaster deg likevel ikke ut i en utfordring som virker umulig. Spillet introduserer hver enkelt hinder med nok tid til å være kjent med det, før du bruker hindret på en mer kreativ måte. Lenger ute i spillet bygger i tillegg Dark Nebula og kombinerer flere av hindrene på nye måter for å gjøre det vanskeligere. Dark Nebula Episode 1 uten tvil et av de beste spillene innenfor denne sjangeren. Det ikke tvil om at utviklerne vet hva de holder på med. Spillet absolutt verdt pengene, tross det noe kort. En kan likevel prøve å oppnå gullstjerne i alle bretta før en gjør seg. Dark Nebula Episode 1 får 5 av 5. Dette var en video for itelefon.no, din kilde til norske app-anmeldelser.